i Jesu navn. Jesu blå Guds blå. Tui at Jesus god. Trust du ikke tui, så du en falsk lærere. Av ringaste sort, og til Jakob Dahl. Og her Trondheim. Gjerningar apostlana 20:28. Take heed therefore unto yourselves, and to all the flock, over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which he has purchased with his own blood. The church of God, which he hath purchased with his own blood. Så var det Guds blå som kjøpte hans kyrkjo. Var det her? Guds blå? Så hugsa du god. Så hugsa du god separat eller atskilt fra Jesus. Ja, så kjenner du slett ikke Jesus. Hvis du ikke tar du hugsar god forbindet her ved Jesus, så kjenner du slett ikke Jesus. Takk det saman til klotte. Vi leser Luther. Jeg leser bare til her som det stendur. Nei, la meg lese verset. So habt nun Acht auf euch selbst und auf die ganze Herde, unter welche euch der Heilige Geist gesetzt hat, zu Bischöfen, zu weiden die Gemeinde Gottes, welche durch sein eigen Blut erworben hat. Gottes sein eigen Blut. Og så kallar lutherska kyrkjan, og kallar seg et Luther. Luther skammast vitt i arabispur. Gamla danska. Så giver akt på eder selv, og den ganske hjord, iblant hvilken den hellige ånd satte eder som tilsynsment, at vokte Guds menighet, hvilken han ervervede med sitt eget blod. Det vil si Jesu blå Guds blå, hatta lærer og boar Jesu Kristi Guddomsløyka. Ja. Guðbrandur. Af því havi gátt á sjálfum yður og á allri hjörðinni meðal þeirra sem yður setti heilagur andi til biskupa að stjórna safnan Guðs, hverja hann hefur endurleist sínu eigin blóði. Stjórna sána í Guds som hann hefur endurleist við sin egna blóði. Så leser vi hendan her alexandriska sandmannen Jakob Dahl, som Folkekyrkjan brukar, og Heimamisjonen. Ja, det ser ikke. Gjeve gater om tykken sjálvar og om alt det fylgje som Heilig Anden og sett tykken som tilkjønner menn i fire. At røkta Herrans kyrkjuli som han har vunnet seg ved sin egna blåe. Hatta sier bare til at Jesus, hvor var det som lett seg blå? Jesus. Og han Herren. Ja. Det lærer ikke til at han god, og at det var Guds blå. Sart du det? Til nek sterskare og betre hvis stendig god.
Og Textus Receptus handritene sier god. Så stender under her mång handrit hava gods. Ja, men gods er nek betre. Hvor ser det ikke til? Hvor skriver det ikke til? At det var gods blå som kjøpte meg, det er det rette. Det er i sannførde rom, ta vet jeg at det er. Victor er rett. Men hette her lorst her, hva man til å si? Veri hirar ut i Guds kyrkjo, som Herren er vunnet seg, og golte vi sunne blaue. Her skriver det bæge, ikke handret til bæge, Guds og Herrens. Det er annet for Guds, edle Herrens, men som han hever, kjøpt vi sunne egna blaue. Ta øyre ikke være, som det skriver her i Røverikje. Ta øyre være. Kyrkjo Guds, som han hever kjøpt vi sunne egna blaue. Ta boar og lærer Jesu Kristi goddomløyga. Hvor er det som stjeler Guds år ur gjørstunnen av falskje? Til Satan. Og stjeler han året ut ur gjørstunnen, ja, hver betre er stjela det hvis han får stjålet det ur sjálfare Bibelen ikke der. Han kan sjå ikke stjela det ur en Bibel som du hever, men han kan stjela det ur en Bibel og selja der henne og i stedet for det sånne. Så hever han stjålet Guds år fra her. Og tog i øyne ur til hjärsta, til å ta kjemur Guds sanne år ikke langer inn ut ut hjärsta. Markus 4, vers 15. Og her sier det teg ved vekkanten, her året vil såa. Men ta i teg av hørst, kjemur Satan alt for i ått, og tekur borstur året, som var såa og gjørste torra. Tekur borstur året, han stjeler det, han napar det. Det er det som han gjør. Han rikker det fra der. For det første måste du hava det sånne Bibelene. Henne hava vid King James Bibel tryggvande. Og vi gøymer Guds år i okkara hjørstun. Vi leser det, vi høyrer det, vi studerer det, vi eter det, vi vilja akta det. Og det skal ungen Satan og ungen Satans tænare komme a stjæla Guds år fra okkon. Iver okkara deia kropp. Gjør så vel.